Rask ut der, innvendig nummer 1, King's Eyes, utenfra nummer 2, Gentleman's, en lenger ut i banen, også 3, ID, Holy Gaga. Enda lenger, 4, Nadal, BR. Så har vi 6, I Ain't No Quitter. Da galopperer 3, ID, Holy Gaga inn i den første svingen. En King Size får ned i ryggen to Gentleman's Son. Her kommer 4 Nadal BR. Galopp for Team Malone. En King Size. Tjomsland sitter bare og venter på at Nadal BR skal få overta teten og får det. 4 Nadal BR. 500 meter gikk for øvrig 11-8 i lederyggen. En King Size. Tredje er 2 Gentleman's Son med som fjerde 6. I Ain't No Quitter. Fullt i ryggen av 5 Kalule Simoni. 7 Genius. Først i ansporen i Rex Rokian, utvendig 8 Cogburn, fulgt av Team Malone. Genius da sist på innerspor, ned bak den med nummer Team Malone. Ny galopp bakerst for 3 ID Holy Gaga her, 1200 meter igjen til mål. Her er leder 4 Nadal BR, som har senket tempo. 6 I Ain't No Quitter opp på utsiden. I lederyggen 1 King's Eye, sa han utvendig 9 Rex Rocky. 1000 meter, nå så sakte som 16,8. Da har vi en runde igjen til mål 4. Nadal BR i front, har 6 I Ain't No Quitter på utsiden av en utvendig 9 Rex Rocky. Lederyggen 1 King's Eyes, innvendig 32 Gentleman's Son. Tredje utvendig 8 Cogburn, fullt i ryggen av 7 Genius. Så har vi innvendig 5 Kalule Simoni. De 4 første skal videre, de har nå 800 meter igjen til mål med 4 Nadal BR i front, har på sin utside 6 I Ain't No Quitter. I rygg på lederen sitter en King Size. 9 Rex Rokian utvendig 8 Cogburn, tredje utvendig 3 innvendig 2 Gentleman's Son, fullt på innerspor av 5 Kalule Simoni, fjerde utvendig da for nummer 7 Genius. Da er de på vei hjem etter å ha kjørt 16,7 på 1500 meter med ledelse 4 Nadal BR. 6 I Ain't No Quitter på utsiden i lederyggen 1 King's Eye. San utvendig 9 Rex Rocky fullt av 8 Cogburn. Innvendig 2 Gentleman's Son, 5 Kalule Simonis og 7 Genius. Her i utgangen av den siste svingen 4 Nadal BR i teten 6 I Ain't No Quitter stiller et lite spørsmål inn på oppløpet. 4 Nadal BR, 6 I Ain't No Quitter. 4 Nadal BR fortsatt der fremme, må manes. 6 I Ain't No Quitter gjør det fortsatt bra, men det er 4 Nadal BR som er på vei mot ny seier. Gunnarsens 4 Nadal BR foran nummer 6. I Ain't No Quitter, bronse til.